å beholde setebeltet festet. Midtgang er fri for all håndbagasje. Interskiltet med fast setebeltet er slukket, og flyet er parkert. Det var litt lite informasjon fremkommet etter at Amundsen forsvant i 1928. Da han nevnte årstallet, så gikk det et lys opp for en gammel dame på Sommerøy, som hette Jenny Johansen. Hun var da blitt 95 år gammel, og hun hadde da samsnakket med datteren sin og fortalt at denne hemmeligheten vi har gått og båret på nå i 74 år, det er kanskje på tide vi forteller. At vi så et fly utenfor Sommerøy samme kvelden som Amundsen fløy nordover. Og så fant de ut at okay, siden at jeg kjente dem på forhånd, så følte de at da skal de ringe til meg og si fra at nå var det på høy tid at de fortalte den hemmeligheten de hadde gått og båret på. Og det gikk ganske enkelt ut på at kvelden, 4-5 timer etter Amundsen fløy fra Tromsø, så de et fly, oppdaget et fly på sjøen utenfor noe som heter Hillesøy. Og de ble jo veldig overrasket, fordi at et fly var jo ikke vanlig på den tiden. De ante jo ingenting om hva som hadde foregått i Tromsø. Flyet kom jo fra Frankrike, lettet fra Dunkirk den 16. juni, i Bergen 17. juni, og kom hit opp den 18. juni. Flyet var jo en amfibieflybåt. Amundsen mente jo den var veldig dårlig egnet. Det var jo laget av Finnair blant annet. Han var jo vant til N24 og N25 som var dårligere av en helt annen kaliber og styrke. Han lå der borte. Over der du ser, akkurat over der, det er sykehus. Kom her, sa han. Jeg vil snakke med deg. Ja, det var hyggelig å se deg, Roald Amundsen, sa jeg. Ja, og får du fisk? Ja, sa jeg. Har du fått mange fisk allereie? Ja, han spurte om jeg ville være så vennlig og ta på den fortrydningen i atterein, sa han, Amundsen. Ja, sa jeg. Jeg skal hjelpe deg, så at du får komme deg av gårde og lete mobilet. Og ønsker deg god tur. Og velkommen tilbake, Roald Amundsen. Latham hadde hatt en ulykke i tid forveien i Frankrike med kraftig hard landing. Og om det kunne ha vært skjedd noe da, eller noe brist eller ting som hadde svekket flyet, det vet vi jo ikke. Når man da tok av etter bare noen få timer søvn og tok av her i Tromsø, da, så var det jo blikkstille på havet og veldig vanskelig å komme av. En amfibiebåt var veldig sug i skroget, så når det ikke bølger, så har man samme tungt for å komme av. Og det er klart de var ekstremt tungt lastet, de hadde mye drivstoff. To andre båter som prøvde å ta av på samme tid kom ikke av. Etter fire forsøk kom Latham av. Og snek seg da helt lavt over havflata utover til Sommerøyet. Nå kom de jo fra byen, kom de ut med Malangen, så passerte de på denne siden av Sagsa gamlingene, og så bare nordover, men de kom fra Tromsø første runde. Så Tromsø er der nå? Ja, det blir jo der borte, men de har følt jo Malangen utover. Tromsø er jo rett østover fra oss. Men de kom ut etter skipsleia, de var jo bare rett over havet. Så kom de over Sve her, og så forsvann de utover. Og en fisker som lå ute der, Kostas sa jo etterpå i intervjuet at han skjønte at de kom ikke langt dem, for det været som lå ute der var det kunne være umulig å gå an å fly. Og da lå det rimelig tett lenger ut. På den tiden hadde man jo ikke noen instrumenter, man hadde noen sånne blindflygingsinstrumenter som man kunne bruke over en litt kortere periode, men det var jo ikke noe som var i nærhet av det man på en måte bør ha, hvis man snakker om vertigo og det som kan inntreffe når man mister sikten. Det her var jo kubilerte flyvere, og de hadde jo, var jo fullt kompetent til å fly flyet bevares. Så spørsmålet er jo bare, hva skjedde da hvis de kom ut i det her været her? Fløy de da tilbake til Tromsø og gikk inn og landet, de hadde tatt av med hornmusikk og fanfare. Og det var blikkstille, og de visste at det var ikke noe lettere å komme neste gang.
eller var det kanskje naturlig å fly inn til kysten og vente litt på at det her skodda og det været som lå der skulle lette litt, og kanskje da fortsette. Og Jenny og Kaspar, de satt her på stappen etter historien, så så de Nordhavn. Nå ser vi jo her, det er jo Nordhavn, og så ut for Værholmen, men den er jo i skjul for Hellesøya her, men rett mot Håja ser skal de ha sett der. Men de har stått akkurat her da? Ja, her på toppen av stappen har de satt dem her. Kvilt. Jeg var sikker å sove etter søa eller noe sånt. En sommerdag. Så ser vi utover mot Håja, så det blir, det jeg mener om å skjedde flyene, de sitter her på stappen, det blir jo mot Håja, for Værholmen, utenfor der synes jeg Høgskog sa at han så, det blir like om hjørnet på øya her, øya vi står på nå, ser du, de nærmeste her. Så Håja er den spissen der ja, borte? Ja, det er den spissen der borte, det er Håja. Så dro de hjem og fortalte de øvrige i familien om hva de hadde sett for noen ting. Og i familien så ble karfolket litt spent på det her og skulle gå og se på flyet dem også. Men da de kom bortover så fant de ingenting. Og dro kort og godt en slutning på at de her to søstrene, Jenny og Kaspara, de hadde fart med det de mente var tøv. Og det skulle de ikke ha noe av i familien. Og begge to fikk den gang beskjed om at det her holdt de stilt om, det skulle de ikke høre noe mer snakk om. Og på den tida så var selvfølgelig alle i familien lojal mot hva karfolket hadde befalt. Ja, det var lokk på, skulle ikke snakkes noe om det. Skulle ikke snakkes. Men det var veldig sårt, spesielt for å forstå jeg på Kaspara, at de ikke, hun var ganske en litt mykere person nå, så at de ikke med tro, det satt langt inne. Altså. Men de hadde jo virkelig sett noe. Hvor var det hen du så flyet? Vi var på Vestersøya. Hillesøya, den som dere var jo nå der borte på selve Hillesøya. Der var hennes barndomshjem. Vi hadde ikke hatt noe gjetter som vi hadde, som hadde ikke kommet igjen, så skulle vi hente det til noen kveld. Akkurat, hun var ute og gjette server da? Nei, hun var ute og lette etter gjetter som ikke var kommet hjem til fjøstida, ja, melketida, hun og søstra. Så du husker dette enda da? Ja, det husker jeg så godt, vi har aldri holdt det. Så fortell om søstre hennes bodde jo inne på Kvaløya et stykke. Og så når enkelte ganger hun var i besøk hos henne, ja, så brukte hun jo å ta det fram dette her, så de hadde sett. Ja. Det var ikke noen som trodde på det? Nei. Den trodde ikke det. Da jeg spurte hun for sikkerhets skyld om hvordan kunne du tro at det her var Amundsen sitt fly som var på sjøen. Så sa hun at det hun hadde lagt merke til, det var de her spilene som går mellom vingene. Og spilene mellom vingene den gangen, det var det bare Latham som hadde. Hovedintensjonen må være at det er sannsynlig at flyet kunne ha landet der, at flyet har faktisk vært sett der. At det er ikke noe som har funnet på det, for hvilket fly skulle det være de nærmeste årene etterpå liksom, som landet på Sommerøya? Vi tror jo kanskje at de drev også og prøvde å reparere den flottøren her ute på Kvaløya før de igjen tok av. Ja, for at de hadde tydeligvis holdt på i hvert fall 6 timer antageligvis. Og gjort et eller annet som vi tror er en reparasjon før de tok av nordover. Men om det da har havarert, altså om det har tatt av å komme seg til Bjørnøya, rett nok, men at etter min mening er større sannsynlig for at det har tatt av, prøvd å ta av etter en reparasjon og gått ned et stykke utfor Sommerøya eller i nærhet til en eller annen plass der. Og det er på en måte grunnen til at det drivgodset som er primært på en nærområde der. Jenny Johansen, hun var såpass grunnkjent at hun kunne si ganske nøyaktig hvor det flyet hadde vært hen, siden han var båtvant og godt kjent i lende. Så der ble det satt i gang dykking etter et par dager, og ikke før en 3-4 dager senere så dukket det opp en dame som faktisk var et par år eldre, hun var 97, som heter Lovise Tronsen.
Hun kunne fortelle da at da hun bodde på et sted som heter Vastrand på Kvaløya, så hadde de en natt blitt vekt av folk utenfor huset som ropte at nå måtte de våkne opp og komme og se flyet. Og de sprang til vinduene selvfølgelig da, og fikk se et fly som kom i retning nordover over hustakene. Med et svare rabalder selvfølgelig, og forsvant i nordlig retning. Hun var jo en veldig oppegående dame til tross for sin høye alder. Det var jo leste avisene og så Dagsrevyen hver eneste dag. Da hun leste i Nordlys angående Latham og det undersøkelsen de gjorde, så sier hun til meg at Arne, her er noe feil, for nå leter de altså i feil retning. Åja, sier du det, sier jeg, i feil retning, hva du mener? Nei, for da jeg var liten jente, så var det det første flyet. Vi hørte en sånn flydur, og da sprang jeg ut på tunet. Og det har altså brent seg inn i meg, det der. Og da så vi flyet kom laft, eller hvor høyt det var, jeg husker ikke hva hun sa det, men det kom over Kattfjorden. Og det gikk utover så langt hun kunne se det og følge det med øynene. Og det var jo altså i stikk motsatt retning av hva de som opprinnelig var antatt, og hva de andre for å lete i. Mm. Bodde hun, Lovise Tronsen, på Vastrand. Det er der. Og de så flyet komme, ta av herfra, utover Kattfjorden. Så fløy det over husene på Vastrand, og så gjennom Angstaursundet her. Og hvis man da følger kursen videre utover, så kommer man utenfor noe som heter Auvær. Og det er i det her området at det ligger mye som flyvrakgods på havet. Og da skjønte vi jo plutselig at det var ikke noe vits i å drive, at de drev dykking utenfor Hillesøy lenger, fordi at det flyet hadde tatt av. Så det ble stoppet umiddelbart. Men da visste vi liksom at da kunne vi liksom forskyve i hvert fall dødsdagen til Amundsen med et døgn. At han omkom ikke den 18. men han hadde tatt av natt til den 19. Og spørsmålet er jo selvfølgelig da, hvor langt nordover klarte de å ta seg før det stoppet og var slutt selvfølgelig. Umiddelbart etterpå det også, så kunne en annen kar fortelle at han hadde snakket med en væreier på Tulleng, som er like i nabolaget på Vastrand. Han fortalte at han etter denne episoden hadde funnet en såkalt dropptank for bensin på ei øy i nabolaget som heter Håja. Den hadde han funnet i fjæra og lagret på naustet sitt. Og han hadde invitert denne karen som var min kilde da for å vise den hva som lå igjen der etter Latham. Her ser vi altså selve stedet Tulleng med bryggen og den gamle butikken og hovedhuset der de bodde og fjøs. Og her er nabo også og naust og sånn. Og det her bildet er vel sannsynligvis tatt på 50-tallet uten at de liksom kunne si noe sånn spesielt årstall. Og her, i denne brygga her, ble vel denne dropptanken til Latham oppbevart her i andre etasjen. Så skal vi gå opp der da? Ja. Skal du gå opp først? Ja. Vet du hvor de sa den? Nei, vi får høre med mor min når hun kommer. Ja, hun vet nøyaktig hvor det lå henne her oppe. Ja, som Kjell Håke sa, så var det jo der borte. Her borte i Kroa der. Nei, det var vel, det kan jo være på tale at den muligens ble levert på fyllinga. Kanskje. For noen år siden. Ellers så kan han også være doset ned ute i fylling her. Det vet vi ikke, så. Ja. Vet du om du ble tatt bilder av noen gang? Ikke så kjent, vi vet ikke det. Så, men den har jo sannsynligvis vært her, det er en eller annen dropptanke da, men vi vet jo ikke helt sikkert om det. Om den tilhørte Lata. Hvor var den sannsynlig ble av da? Nei, det vet jeg. Ja. Kanskje vi finner han roet også her. Han sitter her i gamle sofaen.
Kanskje vi finner en råd der, ja. Støtteflottørene er jo de som ses på vingen her. Som er små støtteflottører, egentlig bare et visst volum med luft inni, altså laget av blekk. Som gjør det at når flyet stopper opp i vannet, så synker det ned på ene siden eller på andre siden, og da hindrer den støtteflottøren i at flyet tipper rundt og synker. Ja, det vi her ser, det er jo da den flottøren som man fant på Fugløya 31. august etter forliset, da, eller havariet. Og det er jo den nevnte støtteflottøren som står ut på vingen, og vi ser stagene som han er innfastet med i vingeprofilen. Og vi ser at han har et hold her som har blitt slått inn av, er det en bølge eller hva er det, et eller annet har slått hold i det her, og det har fyltes med vann. Og den har blitt revet av. Og poenget er at det er at han er revet av fra vingefestet. Og det er jo den man mener i ettertid at man har prøvd å erstatte med å lage en dropptank, altså en tom bensintank, og prøve å lage den om til en støtteflottør. Man har jo da funnet da en dropptank i blekk, som man mener at man har prøvd å feste ut på vingen her, for å komme videre. Så det er tydelig at man må, på et eller annet tidspunkt må man ha landet, man må ha hatt god tid til å reparere det her, i hvert fall prøvd å reparere det. Om man da har havarert i take-off, eller man har havarert mens man holder på, eller man har... Det er jo vanskelig å si. At den tanken var plassert inne i flyet, men ble funnet med klare spor av bearbeiding, med tre store hull som var meislet ut. Og det var så da flykapten Dietrichson som hadde gjort noe lignende, da han reddet Latham fra en lignende situasjon i Middelhavet. At de har laget en reserveflottør altså, av tanken, men at de kanskje da har mislyktes. Men det er klart, i og med at de har jobbet med det her, så har de jo fått, de har jo holdt flyet stabilt, og de har jo fått det på plass. Så det var vel ingenting som på en måte tilsier at det skulle la seg gjøre en gang til. Når det været lettet, så ville man jo da ta det av, og det er klart, var det dønningen når man landet, så var det helt sikkert det når man tok av. Det er ikke noe som stilles umiddelbart. Og om man da har kunne ha kjørt en ving inn i en dønning, eller man kunne ha revet av flottøren som at ikke holdt den her personen, eller man kunne sågar ha kommet i lufta også. Og flytte Bjørnøya og skjedde noe der. Hvis man for eksempel skulle lande der med en dårlig støtteflottør, så... Men det store spørsmålet som jeg synes var interessant, det var jo det at var det naturlig at det flyet kunne ha landet ut på Sommerøya? Og det i høyeste grad var det sannsynlig. Altså. Naturlig, men sannsynlig. At man kunne ha tatt den vurderingen og gått inn der, og at det har skjedd noe der under landing som har gjort at de har fått en skavank som har kanskje medført at det har skjedd noe tidligere. Problemet for lokale folk på kysten her ute, fiskere og sånt noe, det er liksom at det skal komme drivgods derifra og havne her utenfor Kvaløya. Det er litt problematisk for dem, fordi at de vet at når de sliter utstyr, blåse og sånne ting, så går alt sammen nordøst over. De finner en alt sammen på øyet i Nord-Troms og i Finnmark. Der ligger tingene som har ramlet på havet der. Og det kan jo selvfølgelig da ha vært vinder og sånt som har ført ting sørover og tatt det opp gjennom hit, hvis det hadde vært et krasj nordvest for Bjørnøya. Men det får man bare avvente og se og håpe på det beste her, at man finner et eller annet som kan bekrefte. Og i så fall så er det jo da motoren fra Latham som kan endelig bekrefte om det er det eller om det er noe annet. Altså.